Ja, nå må det regne! Ja, nå har vi suttet ut litt gås her i en form for banan eller en, ja, som du vil. Så det er målet vårt også, det er å få fuglen til å komme rundt åsen her borte. Ta sin tur inn og forhåpentligvis lande inni her. Men det er litt høyt der, så vi er litt usikre på hvordan det kommer til å gå. Så derfor har vi montert gåsen ganske høyt på pinnene, sånn at de synes best fra himmelen. Så sitter alle guttene inne i kratta borte. Ja, det er stort sett det. Vi har noe mye som ikke skal, men vi ser ikke helt effekten på de, men det er sykt høyt der. Men jeg satt et par hundre gåser i går. Så det blir spennende å se om vi klarer å få dem inn. Ja, de der kommer de. Ja. Nå er det bare ro. Fy faen, så deilig. Nå må skuddene sitte, gutta. Bare holde litt. Fy faen, ja! Ta den som løper, ta den som løper! Jo, den prøvde å fly der. Den hoppet av. Nei, vent. Det var bare ikke sånn. Stykker. Og de går ned? Ja. Vi må gi dem... Nei, vi kan faen ikke. Til... Ja, den der... Ja. Da tror jeg de blir spennende. Det er fire, ja. Det er fire. Thank you. Ser dem ikke, vet du. Patrick.
Ja.